President, til foregående taler vil jeg si at Høyre absolutt er mot sosial dumping. Det er regler i Norge mot det, det er regler mot det i EU. Og så regner jeg med at siden representanten Holmås også representerer et regjeringsparti, så kan de jo fremme akkurat de forslag for denne forsamling som da retter skjevheter av en slik alvorlighetsgrad som representanten bruker mye tid på å forklare oss andre. Så jeg skal sikkert gå dypere inn i dette. Så er det ellers, deilig å høre SVs fremste radarpar egentlig hylde noe av det som er fruktene ved EU-samarbeidet, nemlig det indre markedet. For det er det som gjør at norsk næringsliv ikke går i stå, og store deler av offentlig sektor heller ikke gjør det. Det er en utbredt oppfattelse av at EU har etablert et fullt indre marked, men det er helt nylig at Tyskland og Østerrike for eksempel åpnet opp sine arbeidsmarkeder for østeuropeisk innslag, først og fremst fra Polen. Så etter hvert så kommer da også integrasjonen på plass innenfor arbeidsmarkedet, nå som i fjor, i juni i fjor, så ble det også de 8 nyeste medlemslandene, de ble fullt ut inkorporert i det indre markedet for fri bevegelighet av arbeidskraft. Fortsatt så mangler da Bulgaria og Romania. Slik at vi kan også oppleve det at de innvandrergruppene, arbeidskraftsinnvandringen, vil endre karakter og sammensetning i årene som kommer. EU-kommisjonen har beregnet at en vitalisering og ny start av det indre markedet vil kunne utløses en gevinst på ca. 4% av BNP i EU-området, som altså da tilsvarer 500 milliarder euro, eller oversatt til norske kroner, 3,5 milliarder billioner, hvilket er 3500 milliarder norske kroner, så har vi det riktig. Og en av de viktigste, de har behandlet 50 forslag, hvorav 15 er særdeles aktuelle, og det mest virkningsfulle av disse forslag er ytterligere bevegelighet av arbeidskraften. Så dette må vi også som et lovgivende organ være opptatt av, og selvfølgelig også ramme inn et arbeidsmarked etter norske prinsipper. Dog må jeg si til statsråd Lysbakken at når folk kommer hit, er det neppe fordi de skal tilkjennegi en politisk holdning eller tilslutning til den norske modell. De kommer rett og slett fordi de søker velstand, og de ønsker å arbeide seg til velstand. Og da er ikke det viktigste hvilke rigide regler som eksisterer, men at det faktisk er arbeidsplasser. Og da er verdikjeden følgende, for å minne om dette: først ideer, så patenter, så produkter og så salg, hvis man er opptatt av privat sektor. Det er det som skal til for å tilby en ny start for de som kommer fra andre deler av Europa. Det er altså ikke de sosiale ordningene, det er ikke en sammenpresset lønnsstruktur i og for seg som frister, men det er muligheten til å tjene bedre her enn alternativet som for dem vil være å være hjemme. Og så legger jeg merke til, at statsråd Lysbakken da bruker denne anledningen til å argumentere generelt mot altså det man trenger fra en bedrifts ståsted for å kunne vurdere nyansettelser. Da er det for mange viktig at man ikke tar hele risikoen ved nyansettelse, at man kan gå veien om prøvetid, at man kan vurdere midlertidige ansettelser hvis man ikke er sikker på at arbeidsoppgavene fyller en fast stilling. Og hvis man ikke innrømmer arbeidsgiver denne muligheten, så må man diskutere andre muligheter, for eksempel utvide prøvetidsbestemmelsene, eller på annen måte endre risikoen for feilansettelser. Man kan jo også se på oppsigelsesvernet. Det er flere måter å gjøre dette på. Jeg vil i hvert fall oppsummere med at jeg er veldig glad for at statsråd Lysbakken da ikke er ansvarlig statsråd for arbeidsmarkedsspørsmål. Det er en annen i regjeringen, fra et annet parti. Jeg er i grunnen veldig glad for alle departementer som SV ikke bestyrer, men i særlig grad dette. Så jeg tror at vi kan få en fin dialog om å både bekjempe sosial dumping,
men selvfølgelig beholde en viss fleksibilitet for de som tar stilling til å ansette nye medarbeidere.